Vi så tidligere da vi så på periodesystemet at grunnstoffene kan deles inn i to hovedgrupper, metaller og ikke-metaller. I tillegg så finnes en liten gruppe stoffer som kalles halvmetaller, som på grensen mellom metall og ikke-metall. De fleste grunnstoffene metaller. Det er en del likhetspunkter mellom metaller, men også en del som gjør dem forskjellige. Og et eksempel på et metall jo jern. Som man ser her, det er blitt varmet opp i en smie, og da ser man at den ene delen av jernet rødglødende, mens den andre ser ut til å være mer kald. Den andre gruppa av grunnstoffer kalles ikke-metaller. Og ikke-metallene har også en del likhet av forskjeller. Mange av dem gasser, og noen faste stoffer. Et av de faste stoffene som ikke-metall, svovel. Her ser man en krystall som inneholder svovel. Det gule stoffet der da svovel. Det finnes en trapp i periodesystemet som står til høyre i periodesystemet som markerer skillet mellom metaller og ikke-metaller. Den siste hovedgruppa av stoffer er da halvmetallene, som en mellomting mellom metaller og ikke-metaller. Det vi ser på bildet her nede, et eksempel på det. Det her er silisium, ser veldig metallisk ut, men det er et halvmetall. Ja, metaller har egne egenskaper som skiller dem fra ikke-metaller. Mange av de egenskapene de har kan forklares ut fra metallbindingen som de har inni seg. Blant de tingene så er det de her. De leder strøm godt, og det gjør de fordi de har frie elektroner som slipper strømmen gjennom stoffet. De leder også varme godt, og det kommer av at atomkjernene står nært hverandre, så når varmen kommer inn i stoffet, så vil atomkjernene begynne å vibrere og sende varmen videre inn i stoffet. Så en stein og en stykke med jern er veldig forskjellige. Hvis du varmer opp jern og stein samtidig, så vil jernet kjøle seg mye fortere av. En annen ting er at hvis du varmer jern på en side, så vil varmen spre seg raskt over til den andre siden av jernet. Og det skjer ikke med stein og andre stoffer. Metallene har blank skjæreflate hvis du kutter i dem. Noen metaller har blank flate uansett. Andre må du rispe eller kutte i, men da vil du se den metalliske overflaten. Som regel er metallene faste stoffer. Det finnes et unntak. Det er kvikksølv. Metallene kan også hamres flat og tvinnes til tråder som regel. Det er en av de fine egenskapene med metaller som har gjort dem brukbare for mennesker i tusenvis av år. Når vi ser her på noen typiske metaller, først gull. Her er laget til gullmynta, man har benyttet den egenskapen at det går an å hamre dem, banke dem flat. Også den glinsende fine overflata gjør dem til fine mynta. Gull brukes jo også til ringer og smykker. Og gull brukes også inne i datamaskiner, fordi gull leder strøm veldig godt. Den brukes ikke noe særlig til andre ledninger, fordi gull er såpass dyrt. Det som brukes til ledninger er som regel kobber. Kobber er billigere, det har mange fine egenskaper. Det kan tvinnes ut i tråder, som du ser inne i disse ledningene, så er det mange fine tråder. Og de trådene er da isolert med gummi eller plast, for at ikke strømmen skal komme i kontakt med folk og skade dem. Eller også for at ikke ledningene skal strømmen fra de ledningene som er inne i en sånn ledning med flere ledninger inni, skal kunne gå fra den ene ledningen til den andre. Da får vi noe som kalles for overledning. Kommer tilbake til det i det vi skal ha om elektrisitet.
fin egenskap med ledningen som laget av kobber jo at de kan bøyes ganske mange ganger og vil ikke knekke. Så du kan legge ledningene i vinkler og sno dem rundt. Likevel så kan det være stor forskjell på metaller. Noen metaller, sånn som gull, vil være blank og fin hele tiden. Andre ruste, sånn som jern, tenk da ikke på stål, tenk på vanlig jern. Atter andre igjen, sånn som kobber, får i overflate som blir grønn. Og da ser man at de irrer. Aluminium får også en overflate som ikke blir glinsende. Det legger seg et belegg opp på aluminiumet som beskytter det mot skade. Men det finnes metaller som temmelig ekstrem i forhold til de vi har sett på til nå. Og det da alkalimetallene spesielt. Og det vi ser på bildet her, det hvordan natrium reagerer med vann. Natrium er så reaktivt at det må oppbevares i egne glass, senka ned i sprit eller andre stoffer. Som ikke tærer på natrium, for natrium tar veldig fort fyr. Så hvis du tar da en natriumbit og kaster den opp i vann, så vil natriumbiten ta fyr etter en stund. Natrium er da et metall som er veldig reaktivt og farlig. Vi skal ikke komme noe særlig mer inn på metaller enn det her. Ja, så litt om ikke-metallene sine egenskaper. Ikke-metallene jo en svær gruppe, består av både gasser og faste stoffer og en væske. Men væsken er brom, vi skal ikke komme inn på den akkurat her. Edelgassene er en av de tingene som inne i gruppa av ikke-metaller. Og vi ser på to av de mer kjente edelgassene her. Neon brukes jo i neonlys, farget lys, brukes inn i lysstoffrør. Den andre gassen som kjent blant edelgassene jo helium, som gjør den karakteristiske heliumstemmen. Det finnes fem andre gasser blant ikke-metallene. Det er hydrogen, nitrogen, fluor, klor og oksygen, og de er ganske forskjellige. Hvis jeg først ser på oksygen, så er det det stoffet som blir laget av grønne planter, der de driver med fotosyntese. Og det er også den gassen som vi er helt avhengig av i mennesker og dyr, for å kunne puste. En annen gass som ikke er metall er klorgass, veldig forskjellig fra oksygen. Den er gul-grønn, lukter fryktelig sterkt, og er veldig giftig. Blant ikke-metallene finnes det også faste stoffer, og noen av dem er svovel, fosfor og karbon. Vi sette et lite stykke svovel tidligere, og vi har kommet inn på karbon når vi snakket om kjemisk binding. Her skal vi se litt på fosfor. Fosfor er et stoff som ble oppdaget for veldig lenge siden av en kar som heter Brandt i Hamburg i Tyskland. Jeg skal ikke komme inn på den historien nok en gang. Her ser vi en bit med hvitt fosfor. Og hvitt fosfor er veldig farlig fordi det brenner. Selv om det er vann til stede, så tar det her fyr. Så kan det brenne seg fast i huden til mennesker og dyr. Det kan brenne sunne planter. Og det stopper ikke å brenne. Og det blir dessverre også brukt i krigføring. Her et bilde fra Gaza i Midtøsten. Så inne er palestinere ombord i Israel. Han som har fått på seg hvitt fosfor. Det har blitt forbrent ganske kraftig, så ikke-metallene kan være veldig forskjellige. Det er gasser, det er faste stoffer, og det er i væske.
men de ligner altså ikke i det hele tatt på metall. Så det da halvmetallene. Som halvmetaller regner vi spesielt to stoffer i periodesystemet som på grensen mellom metall og ikke metall, og de to stoffene silisium og germanium. Noen gang så viser de her halvmetaller metalliske egenskaper, andre gang viser de ikke metalliske egenskaper. Halvmetallene regnes også som halvledere, for noen gang kan de settes til å lede strøm, andre gang så kan de settes til ikke å lede strøm. Og det her grunnen til at silisium blir et viktig stoff i all data og elektronikk. Silisium kan dopes med andre stoff som for eksempel bor eller fosfor. Og på den måten kan man lage solceller som man ser på bildet her. Her ser man stabel med solceller. Og de solcellene er i stand til å ta imot energien fra sollyset og gjøre den om til strøm. Et bestemt sted i USA som kalles for Silicon Valley i California har fått navnet sitt nettopp på grunn av silisium. Silikon betyr silisium, og det var i Silicon Valley at den første mikroprosessoren, altså databrikken, ble oppfunnet. Og man ser et eksempel på en mikroprosessor her, og det er den som finnes inne i datamaskiner og all slags intelligent elektronikk.